Hei, velkommen til Brettspillene til Akers. Denne episoden her skal handle om et lite spill, så derfor skal jeg gå gjennom reglene på det også, da, bare sånn at du får med deg hva det handler om. Spillet er lite, det er loppemarked, flea market. Så er det lopper? Nei, det er små dyr som skal selge den ene ringen, eller skapet til heksen og kleskapet og løver av det. For. Masse sånne der fantasifulle ting, og det er liksom samlet på det meste, og se hvem som får mest poeng, eller mest penger. Og jeg skal begynne litt utradisjonelt nå. Jeg skal vise deg penger først, og vise deg spillet etterpå. Men ok. Hello. Bare se på dette her. Dette er pengene. Her er det altså enere, femere og tjuere. Altså 20. Klarer du forskjellen på dem? Kanskje du ser 20 her, og så 5 her i mengden. Men de er knøtt små. Det er jo så minimalt forskjell på fargen på dem. Og så er det bittesmå tall nede i hjørnet her som sier at dette er en 5-seddel, eller 20-seddel, eller 1-seddel. Merkelig, merkelig valg, Mayfair. Selve spillbrettet er jo greit nok. Det er søtt. Det er sånn litt marked, som du ser. Sånn her. Som viser da de forskjellige stands som er. Det er bare nummerert fra... ja, det er ikke nummerert heller da. Det er bare tall som viser potensiell inntekt senere. Men du tar disse brikkene her, legger helt tilfeldig på. Det er statsspillmarkøren. Den går på rundgang. Søt liten kanin. Det heter for agenten. Agenten skal trille 3 treninger. Og summer disse, i tilfellet her, 5, viser hvilken brikke som skal selges. Så finner vi 5-eren her. I tilfellet her, en slags elektronisk sykkel eller noe, som legges til salg. Nå skal alle spillere samtidig ta sine 2 terninger, sin farge, trille bak hånda si. Og så kan de by med det som er bak her, i tilfellet 5. Men de kan ta en stykk terning og trille om igjen, hvis de har lyst til å by høyere eller lavere. Hvis jeg har lyst til å by lavere for denne da, så jeg har lyst til å by mindre, så triller jeg 4-eren på nytt igjen. Fikk jeg 2. Dette er fremdeles skjult for de andre. Når alle er ferdige, så avslører vi. Ok. Den med høyest verdi kan by først. Og da betaler de med de pengene de har begynt med. Alle begynner med 24 penger. Når du betaler, så mottar du brikke. Sånn. Og startspilleren går videre til neste mann. Og så holder du på. Etter hvert så vil brettet få mindre og mindre brikker på seg, fordi de selges ut her. Og du kan få inntekt. Hvis 5 rulles igjen her, så legger den ut på auksjonen. Men før jeg gjør det, så får jeg inntekt avhengig av hvor mange ting som er solgt på brettet høyere. Hvis jeg har solgt én ting nå, er det 0 inntekt. Etter hvert så blir det 1 inntekt og 4 inntekt. Og nå kommer det flyet. Og det er på en måte det som er spillet. Du byr på de tingene her, utifra terningene du får. Og så betaler du til banken, eller du betaler til andre spillere. Og så kan det være at du får inntekter hvis du har en ting som kommer opp igjen på tallet. Selve tingene er morsomme da. Du har jo veldig mange kjente ting. Elsykkel, du har The Flux Capacitor. En koffert, du har Excalibur, magiske Aladdins lampe, altså mange kule ting. Men det er ikke så mye å hente her før. Spillet er artig, det synes jeg. Men spillet ødelegges samtidig av at alt styres av terning her. Og i tillegg på slutten, når noen holder på å vinne, så kjøper du ikke den personen. Så hvis de får inntekt, og de legger en ting til aksjon, så ser de at ok, du mangler 2 penger for å vinne, da gir de ikke å kjøpe det. Da får de beholde tingen til senere, og så dukker tallet igjen opp på disse her, og så vinner de. Så spillet er interessant, helt til du kommer til slutspillet, og da føles alt helt ødelagt. Og det misliker jeg sterkt med spillet. Så hadde det ikke vært for den at alt styres så av terningen, så hadde jeg kanskje likt det her, men akkurat nå er spillet en meh for meg. Jeg kommer ikke til å ta det frem heller, for det jeg føler jeg ødelagt på grunn av terning, rett og slett. Men ok, det var det for denne episoden av Brettspillene til Akers. Jeg håper jeg ser deg i neste episode, så snakkes da.